Okay, vi må virkelig jobbe med det trikset ditt, kompis. Tannløs! Furter du nå, din store busemann? Ja, så prøv deg på dette! Gir du deg, eller? Okay, du ville aldri skade en enbeint. Dette Borkøy. Livet her fantastisk. Drager pleide å være et problem. Men nå har de flyttet inn hele gjengen. Sa jeg at du nydelig i dag? For det du! Og med vikinger på dragerygger ble verden plutselig mye større. Hva som har skjedd her? Hva kan ha gjort dette? Kommer i år. Du tror sikkert at du vet mye om drager, du. Jeg skal vise deg litt av det du ikke vet. Kjenner jeg deg? Nei. Du var bare en baby. Men en mor vil aldri glemme. Utrolig. Du har reddet dem. Noe på vei. Noe du aldri har stått overfor. Nå dragene mine. Beskytt folket vårt. Det din skjebne. Det du leter etter, har du her inne. Kom igjen! Dette jo livsfarlig! Tuller du, eller? Kom igjen, Tannløs! Dragetreneren 2. Drager og vikinger! Fiender nok en gang! Du vet at dette ikke går av i vask. Kommer snart i 3D.